Velkommen tilbake igjen. Vi skal gjøre oss klart å komme rett inn i kamp nummer to her på direkten. Gamermag har fått tommet seg så vidt det er. Smiley, hva for endringer tror du de er nødt til å gjøre her? Komme inn for å prøve å ha sjansen mot et veldig overbevisende supergolf? Definitivt det kommer nok til å se en ban ut mot Nidalee. Den måten Johnny Boytoy herjer rundt på Nidalee. Jeg tror nok det setter frykt helt inn i beinmargen på Team Gamermag. Så hvis ikke vi ser Nidalee-ban akkurat nå, kommer jeg til å bli direkte overrasket. Det var skummelt å se på. Innrøm det samme. Eventuelt, nå er de jo heller ikke blusa. Det var jo henholdsvis for dem som, hvis jeg ikke hadde tenkt noe veldig på det forrige kamp, så da var det jo Gamermag-laget som sto på Blueside, og likevel så fikk Nidalee både komme gjennom ban og ikke, så det er nok noen som ikke har gjort den samme researchen som vi gjorde på forhånd av kampen, Smiley, for den Nidalee tok helt av på Johnny Boytoy. Ja, Johnny Boytoy har spilt så utrolig mye i Nidalee, og nå ser vi i alle fall hvorfor han har spilt Nidalee. Han er... Ja, det rett og slett var nydelig, og måten de klarte å snowballe topplane i lag. En Irelia som snowballer i lag med den livsfarlige Nidaleeen vi så. Det er nesten ikke gøy for Gamermag å spille en sånn kamp engang. Det var bestialsk, nesten, for å se det mildt. Ja, det er for sånn sett en fin beskrivelse av hva Nidalee faktisk er. Og hva det bestialske, rett og slett. Ser ut som Gamermag begynner å gjøre seg klar nok til å komme rett i gang inn i det. Og med unntak da av den Nidaleen som tok helt av. Den Jackson fungerte jo ikke i det hele tatt fordi den ble slått helt ned tidlig i kampen. Tror du de kommer til å basere seg på en lignende taktikk her med å velge en Jax som skal splitpushe? Eller ta en litt mer teamfight-orientert champion? Det er jo godt mulig. Darkseid liker å ha den type champion. Han kan gå litt aggressivt, bu i sin egen øye litt. Det gikk jo totalt ikke hans favorit denne gangen. Mest stod på grunn av at, rett og slett at det at Johnny Boytoy var der med så mange suksessfulle gangs tidlig. Og denne Irelian som kom så langt foran han. Det kan være at det går bedre hvis det kommer an på hvor bra Johnny Boytoy gjør det neste kamp. Jeg tror at det kan fungere med den Jackson. Men det fungerte i alle fall ikke sist game. Jeg tror de vil prøve kanskje på noe nytt, så jeg ser for meg en Lissandra eller noe sånt. Lissandra, jeg må si at jeg er veldig fan av også. Vi er inne i pick and ban. Vi ser at supergodt igjen, så jenter baserer seg kanskje rundt de samme bandsene de gjorde forrige runde. Det fungerte jo veldig godt. Cassiopeia starter ballet. Og det overrasker meg veldig, hvis ikke Nidalee i hvert fall er band nummer to her. Så vi også en god del av de samme champion-bands kom ut veldig kjapt. Cassiopeia mot Sneaky Taco, de har gjort den researchen. Gnarog selvfølgelig, det er jo det mest standard bandvalget vi vanligvis ser i den norske meteren. Riven og Javanog, de har ingen forskjell i bandrekken sin. Supergodt smøgler i alle fall. Men både Reela går ut, de tar faktisk ikke bandet Nidalee. Og da ser du Nidalee låse sin med én gang på Blueside for Johnny Boytoy. Så da har Gamermag bestemt seg for at, vet du hva? Han kom i gang forrige runde. Det skal ikke skje igjen. Vi skal være forberedt. Og jeg må si, det er jo veldig interessant rett og slett å la en spiller som satt deg så og satt hele laget så langt foran tidlig, som Johnny Boytoy på Nidalee kom igjennom, fikk en bandfast. Det er et kjempestort spørsmålstegn som jeg må stille ved hvilken bandsekvensen for hvem enn som er kapteinen hos Gamermag. Hvis Johnny Boytoy gjør det like sterkt med Nidalee i denne kampen som gjorde det forrige, så tror jeg at treneren til Gamermag må ha en seriøs alvorssamtale med de etter kampen. Det er utrolig farlig å slippe den gjennom. Tom blir også plukket på Zed nå. Jeg ser allerede at dette kommer til å bli en farlig kamp. Vi gjør Rek'Sai også for... Nei, Rek'Sai selvfølgelig har jo Nidalee for den jungle. Foreløpig, Supergodsmøgler har en utrolig farlig komposisjon. Og se hvordan de planlegger å fylle den ut. Og se her at Tom får lov til å rett og slett vise ta Sneaky Taco hvordan man skal spille set. Vi vet alle hvor farlig Tom kan være på sin favorittchampion. Mens Lissandra låser seg også for topplaneren. Jeg må si at jeg er veldig fan også av Lissandra, og Flaker viser fram bredden i sitt arsenal han kan plukke opp. Ja, definitivt. Det er spennende valg, men akkurat nå at Supergodsmøgler har tre av sine kjerne-champions allerede valgt. Oski og Peder. Jeg er usikker på hva Peder kommer til å like. Han spilte en solid Nami, som jeg kan tro at det var han selv at han klarte å overleve på fantastisk vis tidligere. Oski klarer jo ikke å plukke opp Gravesen denne gangen, fordi den stakk blasnor av med.
skal bli bra. Hva han har tenkt å prøve å dra ut der akkurat nå? Det er farlig å se. Johnny Boytoy, solid nydelig. Både Flaker og Paul Lissandra, han har spilt veldig mye Lissandra. Den crowd-kontrollen han får ut av det fungerer så utrolig godt i lag med både Needly og Zed for å plukke opp kills. Så du tror Supergirl-smøgler kommer til å jakte utrolig mange kills, spesielt når du begynner å nå level 6. Roaming begynner å komme. Hvis du klarer å snowball lanes, når du kommer til snowballing lanes, Johnny Boytoy er utrolig god på det. De siste valgene går inn her, men jeg må innrømme at jeg synes det er Kong Meierlig, og da mener jeg merkelig at Needly fått seg gjennom nåløyet og er låst inn, og de siste valgene her, hva de da ønsker Sivir, ikke noen dårlig valg å låse inn botlaneser med, få inn den ultimaten til å spørre seg at alle gang og plukke hvem enn du vil på hele kartet. Så får vi se, det er en Janna som lavet seg av å få prøve seg inn i motsetning Dead Thresh og Thresh. Det var mange def-sentenser i begynnelsen som jeg tror kunne avgjort i hvert fall store deler av botlanen for Team GamerMag hvis Lavasav hadde rett og slett truffet av de skillshotsa. Det gikk dessverre ikke, og nå skal han da få prøve seg på en ny champion i stedet for Janna skal kombineres med Blast Moves in Graves. Ja, det er liksom denne Jannaen igjen. Alle spiller Janna nå til dags. Janna og Thresh. Og det er jo så klart de to supportene som vil plukke opp igjen. Det er ikke overraskende heller. Det er populære valg, det er sterke valg. Det fungerer godt i mange komposisjoner. Og i hvert fall når du har Janna på din side og ikke mot deg. Når du har også en Vi som de er nødt til å plukke opp. Jeg gleder meg til å se hva Onichan kommer til å plukke opp på Vi. Om han kommer til å være like solid som hans jungle-brødre i andre lagene. Som for eksempel Celeste Gaming sin jubel. Solid Vi-spill. Også Biffen fra Team Gnomename. Ekstremt sterke vei på han også. Ser om Onichan klarer å følge med i fotsporene til sine definitivt veldig sterke norske motstander junglers. Kassa din holdes over her også at det skal bli AP toplaner mot AP toplaner. Og det kan overraske meg en sånn veldig godt valg for å sette seg ut mot mid- og late game. Og det er også valget Dark Zelda igjen. Skal få en champion som er mye bedre dess lengre vi kommer inn i kampen. Og vi har lagkomposisjonene klar foran oss. Smiley, nå har Needly kommet seg gjennom igjen på Johnny Boytoy, men med unntak av Needly. Hvordan liker du laget til Team GamerMag? Det ser ut som de har forberedt seg mot å spille mot Needly nå. Du ser hva komposisjonen de har. Cassidy har nå level 6. Ikke tale om Needly klarer å jakte han ned. Sammen med en litt defensiv LeBlanc. Klarer ikke å jakte han ned i det hele tatt. Botley nå, de har en fantastisk disengage med Janna sin ultimate. I tillegg, Graves, han er god til å stikke av han også med den lille gap-closeren sin. Det er mye, mye vanskeligere for Johnny Boyton å slå igjennom nå, men jeg tror ikke helt har sett potensialet han kan dra ut av Needly igjen da. Han gjorde det fantastisk sist kamp. Nå er det litt mer vanskeligere matcher på han og jungler mot. Men ut fra det jeg så sist kamp, Johnny Boyton, absolutt det som skal til for å kunne klare å vise oss nok et imponerende show på Needly, for å se det mildt. Altså, jeg må innrømme at når Johnny Boyton kan vise om Needly på den måten, så er jeg ekstremt spent å se på hva ikke andre spillere i Norge. Vi vet KOU nå skal sitte og spille for BX3-laget. Veldig god mekanisk spiller, for å si det mildt. Vi vet også at Jubel skal få begynne å spille sine første kamper på live-sendingene her. Allerede neste helg skal de møte BX... Nei, Noname, forresten. Jeg tror de møter søndag neste uke. Hvis de da også kanskje får muligheten til å lukte og snus litt på en Needly jungle, da begynner jeg å få håpe og tro av. Og du kan få veldig interessante games kommet ut på resten, altså. Ja, det er liksom nettopp den type rare jungle champion-valg som er typisk for Jubel. Det var han som begynte nesten med en av de første som begynte å dra ut Fiddlesticks i norsk jungle. Han har dratt ut veldig mye rart til stor suksess. Jeg har ikke tvilt et sekund om han nok hadde blitt litt inspirert og dratt ut til Needly. Johnny Boyton har i hvert fall fått det til fantastisk. Jeg hører også rykter om at Needly har begynt å bli et ganske populært valg i solo queue, high elo-spillere. Så definitivt det er viable på et veldig godt nivå. For å bare se om noen finner en oppskrift på å klare å kontra denne mobile champion, høy børsskade. Nesten akkurat som Rek'Sai. Høy mobil. Kommer seg av sted, men gjør mye skade fra tidligere. Rek'Sai også fikk seg en liten
nerf backhand slap av Riot foran forrige patch. Får vi se da om Nidalee kan få svare i 5.3-patchen. Kommer opp og får en liten endring, for det er ikke noe tvil om at denne favoritten til Riot kanskje trenger en liten nedjustering, i hvert fall utenfor det Johnny Boitoy viste oss fram i forrige kamp, satt nesten understreken på det merket med at her er det et eller annet som er litt merkelig. Så da opp til han og se om han kan få den samme prestasjonen to ganger på rad. Supergodt Smøgla har tatt ledelsen 1-0 mot Team Gamermag. Supergodt Smøgla, sånn for sesongen, ligger i en bedre posisjon enn det Gamermag gjør også. De har hatt en uavgjort så langt, litt overraskende mot Arcane Gaming, at de ikke tok med seg seieren der. Men med en seier i dag, så er de oppe på 4 poeng, og kan da fortsatt slåss mot andre lag. Blant annet BS3, som nå sitter med tap faktisk, kommende inn overraskende etter første runde. Nodename, som også sitter med uavgjort fra sin runde, som da også har vært på 1 poeng. Supergodt. Hvis de tar seieren også nå i kamp 2, og da mener jeg kamp 2, kart 2 i serien, kommer seg 3 poeng fra i dag, så har jeg muligheten til å skille seg opp der, helt i toppen. Ja, det kan bli interessant. Ting kan gå begge veier, men foreløpig supergodt Smøgla. De har momentet fra sist kamp også. De har gjort det sterkt. Ting hjemme meg, de må begynne å følge presset. Man må bare si det, de ble grust i forrige kamp. Det var en solid spilt av supergodt Smøgla. De er i stor form. Game of meg, de kan gjøre det, kan gjøre et fantastisk comeback. Jeg har ingen tvil om det. Foreløpig, de må og sette farten opp i gir for å kunne klare å konkurrere med supergodt Smøgla. Det er ikke en lett oppgave, men jeg tror de har det i seg. Og nå skal alt til pers, for vi går inn i det som er den avgjørende setet her for Gamermag. De kan gå 0-4 i starten av sesongen av 4 mulige. Og det her er litt bære eller briste. Er det noe ære man kan hente igjen? Eller må den her nye treneren ta en liten titt på seg selv og se Nidalee slappe gjennom igjen, ja? Vi må prøve å finne boka til en viss Cloud9-lag i stedet for det. Prøve å se om vi ikke kan finne noe bedre svar. Men det er opp til Johnny Boitoy. De har endret opp oppstillingen sin her, Gamermag. Så alt opp til dem nå. Finn dem det svaret de ikke fant forrige kamp. Og får dem den muligheten til å ta ledelsen ut. Og ende seg tilbake igjen og ta litt av her. Opp til de. Vi er på plass på Summoner's Rift. Ja, da er det bare å vente det kort tid igjen, for vi ser om det blir like tidlig aggresjon. Jeg ser at de prøver å kontra ut Johnny Boitoy med rett og slett setupen sin, Team Gamermag. De prøver å kunne ha gode escape-muligheter, men du må jo se på hva resten av laget til supergodt Smøgla har. Crowd Controlen skal ut av Lissandra, Burst Gun skal ut av Tom, både Peder også, hvis han er like solid på Threshen som han var på Namin i forrige kamp. Det er mye Crowd Control som kan klare å stoppe Gamermag dead in their tracks. Skal bli interessant å se hvordan de spiller det. Teamwork, tror jeg kommer til å ha ekstremt mye å si for Team Gamermag om de klarer å bruke disse gapclosene sine, bevegene sine, rotasjonene sine på mest optimal måte. En liten pause da Dark Zelda plutselig forsvant ut fra oss, datt ut av klienten, tror jeg. Så vi har en liten pause fortsatt før vi har muret opp helt inn, selv om vi allerede ropte ut at vi var på søvnerskift, så beklager det at det er en litt lengre pause enn tidsengt. Forhåpentligvis ikke nå DDoS-problemer, sånn som det har vært ryktet om, kanskje har vært tilfellet tidligere. Det var en artikkel om det også på Glitter Games, kjørte ut en liten post om at det her var veldig mistenksomt at det ble et problem. Så jeg håper at Dark Zelda er straks tilbake. Ja, det er vel vanskelig å si. Vi kan ikke akkurat sitte her og spekulere i ting vi ikke vet om vi som er offisielt. Eller kan vi? Illuminati confirmed. Er det noen som rett og slett trenger å komme over på en Telenor-forbindelse i stedet for mange av de andre litt dårligere alternativene ute i Norge? Godt å si. Nå er det jo Telenor-ligene. Skal du regne med at Telenor vil sørge for at ingen DDoS-ligene sin? Ja, det regner vi med. De trenger rett og slett å være ekspertene over sitt eget utstyr. Det bør helst være Logitech også. Nok om det, vi er klar, ser det ut som, til at de skal komme seg inn i kampen. Det prøve å gi spørsmålene lagene imellom. Det skal komme seg i gang. Ok, vi snakker da videre om det vi kan. Ene store endringen av dem viste ut foran kamp nummer 2 her, er at de bytte om jungleren sin. Onichan nå over på Vi i stedet for Lee Sin, en helt annen type champion, og så scaler på en helt annen måte. Har du noe mer kunnskap om Onichan som jungler? Er det her en litt mer komfortabel helt for han å basere seg ut på kamp 2?
Han er egentlig en litt fleksibel jungler. Han minner meg egentlig litt om Biffen. Han kan spille en stor variasjon av champions. Han spiller ganske solid på de fleste felt. Han kan være både aggressiv, han kan være defensiv, han kan assistere laget sitt. Sånn jevnt over en jack of all trades. Problemet er kanskje ikke at han har noen sånne flashy supermoves som kan se ut for andre junglers, men han er jevnt over en konsistent spiller. Han gjør det greit over på de fleste champions. Jeg tror at å spille Vi i stedet for Lee Sin, det gjør det litt lettere for han. Han er kanskje ikke den like teknisk solide eller mekanisk sterkeste jungleren. Men Vi trenger ikke like sterke mekanikker, og jeg tror han kan få mye mer ut av å spille Vi enn han gjorde ut på Lee Sin. Er vi også i gang, så da kan du ikke han forbi seg fram og håpe at han kan gjøre det bedre, som du sier, på Vi, enn han gjorde på Lee Sin. Ikke noe spennende åpning som vi så forrige gang, der begge lagene samlet seg rundt bot lane og liten invade den gangen da fra Supergoat. Denne gangen så er det i stedet for stor spredning Flaker som koser seg litt med snike tak om og slett press han to ganger inn med Ice Shards. Så får vi se da. Ja, hvis det fungerer for han å få den lille first hitten, bare litt sånn scare taktisk, Johnny, Boytoy og Zelda. Da er det litt små damage i top lane. Men det blir dessverre ikke noe ut av det. Vi tvunger litt tilbake, men ikke noe større fare annet enn det at vi ser Johnny Boytoy starte med den Q-en, takedown og javelin toss. Det er veldig mye nydelig, som jeg ser også starte ut med i stedet for å ta pounce. For å få den mobiliteten og så starte seg ut med fellene. Så det er de små detaljene som skiller toppnivået. Jeg er helt sikker på at Johnny Boytoy har tatt matematikken på hvordan det han ønsker. Raskest kom seg gjennom jo den. Ja, ja. Det blir i hvert fall ikke noe action med det første her. Jeg tror ikke det kommer til å se veldig lang tid. Minionene begynner å bevege seg inn i lane. Og Eskil, fortell meg, hvor tror du at First Blood kommer til å skje under kampen? Det fortsetter vår lange tradisjon. Ja, ja, vi glemte den forrige kamp. Det her dagen er jeg litt usikker. Jeg står og veier mellom om det skal foregå i botlane eller i midlane. Men jeg tror jeg skal si noe litt mer spennende. Jeg tror Onichan overbeviser plutselig med å komme tilbake igjen og drepe Johnny Boytoy i jungelen. Oi! Er det litt sånn drøm-ønsketenking du har foran deg nå, Eskil? Personlig vil jeg... Vent og se nå. Personlig vil jeg si at midlane kommer til å bli ganket ganske fort. Og vi ser jo allerede Onichan. Han går superaggressivt. Det kan være interessant, for han vet vel muligens hvor Johnny Boytoy starter. Å stikke av med Bluebuffen nå hadde vært fantastisk av Gamer Mags & Jungler. Altså, det han starter på også. Rett her i gang, Onichan kommer rett på Bluebuffen til nydelig, som er langt unna å komme seg helt opp hit, men startet altså litt senere enn det Johnny Boytoy gjør, så ja, får jeg med en buff, men bruker mye tid på vei seg over i det lava, så har vi plukket med for at vi skal begynne med, og det er nesten så det nok skade tvinge ut heal, exhaust og flash fra lava sava. Åh, det var ikke rent lite bonus heller å plukke opp fra aggressive spillet i spillestil til supergodt smugler at de får den lelesen early. Peder traff en solid hook på en ganske svak early game Janna. Det kan bli farlig. Heldigvis var det bare supportet som ble fanget ut, og det er ikke katastrofalt med all den, ja, all den sustain han har i lane. Vi ser allerede at skaden har kommet en del tilbake på Peder, men å miste de sømmenabilitene, tror jeg ikke at det kommer til å bli noe game med tidlig aggresjon i alle fall i botlane. Jeg er veldig spent på Johnny Boytoy, for det virker meg som det er han som er det store utropstegnet i dag ved Supergoat, for å se om det hvor han ønsker å ta bevegelsen. De har sett den her veldig tidlig ut, at han beveger seg inn mot midlane, så snikker taco beveger seg trygt tilbake. Nei, jeg gleder meg jo å se denne, i hvert fall denne midlane-setupen, fordi nå har liksom Tom og snikker taco bøtta champions. Se, det blir en... Hva har de fått gjort ut av dette? Vi vet jo aldri hvor god Tom faktisk er på Zed, så jeg er veldig spent på å se han etter at lære opp sin motspillende midlane her på sånn her skal du utspille matchupet. Ja, det hadde vært morsomt, definitivt. Men det er jungleren jeg har øye mitt på, så Johnny Boytoy spilte solid, og nå har Onichan en veldig sterk jungler på vei. Hva kan de få gjort? Det gleder meg som en unge. Så han har sett seg opp sakte, men sikkert i toppen her, Johnny Boytoy, og prøv å tvinge kassa din tilbake, det er ikke noe dårlig idé det. Prøv å slå kassa din ned før han blir level 6. Men han er veldig defensivt plassert her i dag, Zelda, med lite mana, så her tror jeg blir vanskelig, Johnny Boytoy. Han holder seg her veldig tålmodig.
Tom mister flashen sin i midden, kommer en fin gang fra Onichan. De fikk ikke gjort så veldig mye, men de kjenner nok litt på det. Vi ser at der hopper begge to på Dark Zelda, og det er nesten. De har nok skade, men ja, Dark Zelda, han får brukt flashen sin. Kom seg unna trygg, men da spørs man da om Johnny Boyte å gi tilbake igjen om ett eller to minutter. Ja, ikke så lett heller. Han klarte akkurat unnslipp. Han brukte flashen sin, men jeg tror ikke jeg skal ha så veldig mye å si. Han begynner å nærme seg level 6, så ja, det er som å ha evig mange flash på kort cooldown, når du er kastet inn. Blir han teleport inn. Ser Tom gjør mye skade på Sneaky Taco også. Johnny Boyte også venter rett rundt midlane for ikke å se hva han kan få til her. Gjør mye bevegelser, mens Unichan rett og slett prøver desperat. Kom seg opp til 6. Ja, det er mye aggresjon over alt. Johnny Boyte faktisk, han bruker mye mer tid på venting i buskene nå enn han gjorde forrige kamp. Forrige kamp så sto han rett, var han litt bare sprang rett inn i lane. Nå står han og venter i buskene, ser om han finner en åpning. Han finner ingen åpning, han har rett og slett ikke fått gjort så veldig mye. Onichan trekker fra i farm. Men de så den også, Johnny Boyte beveger seg inn i det der Flaker som har sett Onichan. Han låser den fast også, flasha fram der faktisk. Tom prøver å komme seg opp fra nå helt opp til Onichan. Har mye skade, og det er 3-3 her. Det ser ut som skal ende opp med at alle sakte, men sikkert får trukket seg hjem. Flaker ut til flash, det samme for Onichan. Sånne nok nesten allerede veldig tidlig hvordan den der kom til å gå. Han brente jo av flashet sin for å få forsøk på aggresjonen av Flaker, men ja, han hadde jo slett ikke backupen fra laget sitt. Han visste at det er ikke lett å jakte ned en vei i det hele tatt. Og han, det var motstanderspillere i nærheten. Burstgarden til Lissandra, ikke så veldig høyt tidlig. Vet ikke helt, han var kanskje litt for grådig. Jeg tror ikke det skal så mye å si for han egentlig. Men at GamerMeg klarte å få tvinget ut den flashen fra Flaker, det er en liten GamerMeg-win. Åh, Peder, han viser frem at han også kan treffe, men her er Onichan. Da kanskje det ikke spiller noe at Brasnor er så lav som han er, får jeg se Onichan. Treff og skri på nytt igjen. Tvinger ut flash og heal fra begge botlaner han. Det er ikke lett å spille mot en Thresh, altså. Den der disengagen, den crowd-kontrollen og den der lantern, det hjelper så utrolig mye på. Ja, supergodsmøgler, de spilte den rolig og kalkulert. Fantastisk escape fra noe som så ut som en nesten sikker gank fra GamerMag. Snikket Ako går hardt inn på Tom, som sniker seg rundt. Han har deathmark om han ønsker det. Der går han også inn på Snikket Ako. Ser hvem han altså kan ta med hverandre, men First Blood går faktisk over på Snikket Ako rett før. Tilsvarende at han dør for Tom som midlener han. De prøver begge to å skolere hverandre, ender på at begge dør her. Liten gullfavør for Tom, og det var i midlane First Blood ble smart. Åh, yes, det er alltid kjekt å... Åh, det er fantastisk! Der treffer Johnny Boyte og flasher fram! Ai, ai, ai! Johnny Boyte, det der er det vi håper skulle skje på nytt igjen, at du viser fram hvor god du faktisk er på Dunderlin. Veldig tålmodig spill så langt for Johnny Boyte, og endelig betalte seg i midlane. Ja, det er så farlig champion, eller naturligvis den Nidlin. GamerMag, det er igjen i kamp nummer 2 på å kjenne styrken til Johnny Boyte sin Nidli. Det var dette de prøvde å unngå. Dessverre igjen nydelig angrep på Onichan av Johnny Boyte der. Det var så fortjent som mulig, egentlig. Topptårnet tar mye skade her. Flaker har lagt mye press på sin motspiller, men er faktisk litt bak i Farms & Dark Zelda. Har gjort en god jobb med å hente seg fram hit hele veien opp til level 6. Noe litt tryggere for han å kun bevege seg rundt og roame litt. Ja, det er bare å vente og se hvordan utviklingen av kampen kommer til å være. Det er mye aggresjon. Det er ikke så veldig mange kills enda ut fra mengden av aggresjon man har sett, men jeg tror dette kommer til å plukke seg ekstremt mye opp. De begynner nå level 6 nå. Onichan har ultimate sin. Kommer sikkert til å prøve seg på et angrep nå. Det blir litt møte der. Flaker mot Onichan. Runde 2. Se, Onichan gjør mye skade. Det er akkurat sånn som Jubel ville likte. Og da skal vi se Zelda. Hva sniker tak på nesten når frem til Flaker for å ta den med seg i døden, men akkurat ikke. Da hadde Johnny Boyte som tar bevegelsen frem for å se om ikke han kan endre på det at det var ingen som døde i det tilfellet der. Åh, det var så nærme på. Det var nesten Onichan sin runde 2 der. Han brente av ultimate sin karte. Nesten tar han ut, men dessverre Sneaky Taco reagerte for sent. Dark Zelda så ikke ut at han har lyst til å gjøre noe som helst fra topplane. Åh, Peder ned Brasnor fra langt hold. Har akkurat ser det ikke ut som å gomme faktisk så vidt det er på Brasnor der. For å plukke han med, men her ser vi at Oski går dypt inn for å få med seg lava sammen. Skal se han greier å plukke han av. Enda flere treff på. Og det er alt Oski trengte for å se Brasnor
har vel ikke nok mana til å dytte seg videre her for å ta deg med. Eller har flashet over, får vi seg igjen, og er det det place her fra plass nord, ett skudd til! Men akkurat ikke er så, det blir en for en. Support for AD Carry, veldig godt svart fra Gamer Mag. Og Super Goat sitt, ja det var rett og slett Peder som startet det hele av med en fantastisk defense. Ja, det var close, det var et godt forsøk, dessverre ble det ikke noe ut av det, det var Jungler nå dukker opp i botten, se om de kunne klare å plukke opp noen stragglers. Dessverre, ingen får mer action der. Nå begynner jeg å glede meg. Hvem av de tar initiativet til første draget? Det var game med meg i forrige runde. Gjør det igjen? Vi får se, Flaker endelig har fått flyttet Arsenal på tårnet etter at han også plukker den ned, så han tar et mål for laget sitt. Bare ved at han har greid å dykke inn Dark Zelda og... Ja, de har i hvert fall ikke drept Kassadin helt enda, så han har ikke blitt slått ned og... Begynne å nærme seg den Road of Agesen for å komme seg utover mot midgame. Og det er powersparken vi vet Kassadin er så sterk på. Som Nuketøk også har vist oss veldig mye i LCS i par kampene. Ja, skal vi nevne de siste par kampene kanskje som er de som faktisk har gått veldig bra for Norge og Rocket. Mm. Får se Drage tilbake til kampen. Det er den kampen som de leter etter akkurat nå, så det er Peder og Supergoat som leder den wall-kontrollen rundt Dragen. Ja, det er godt planlagt av Supergoat-smøgler. Vanligvis så er GamerMag warding deres styrke, at de har faktisk hatt så passiv warding så langt i kampen. Det er litt overraskende for å se det mildt. Jungleren også, det begynte blitt vanlig å gå for en sidestorm på jungleren. Åh, her er Jotty Boytoy sneak i taco. Ja. Likevel hun har idé at det var feil. Feil LeBlanc som faktisk der. Vi legger mye press på Jotty Boytoy, med å presse tilbake Sniketako. Tør de da å gå ned for dragen? Ser de har sendt Tom nå opp i topplane. Bare la han splitter seg selv for mye raskere på det. Men det er Flaker det. Eneste da, og Tom har selvfølgelig ikke teleport. Det har... Ja, nå er vi på cooldown, men det har jo Flaker. Ja, det er bare å vente og se igjen. Onichan har begynt å campe ekstremt mye i midden. Flaker står det med veldig lav oppe. Blir det et forsøk? Og på dypt inn også på å få med seg Flaker. Og det er nok skade, faktisk! Dragen faller imens det hele foregår. Og det plukker Jotty Boytoy med seg. Så Supergoat får med seg et riktig mål, men... Ja, det skal si sitt, Onichan. Det er mye bedre. Ei! Au! Prioriteringen til Supergoat-smøgler er fantastisk. Det er lett å ta de og offre en spiller i midlane, bare for å sikre med seg den dragen. Godt spilt av de, akkurat Gamer Mag begynner å falle bakpå. De har mye sterkere kamp nå enn de hadde i forrige kamp. Men Supergoat-smøgler, de gjør disse taktiske fordelene de får i sin egen favør. Zedog i Tom i midlane, og Tom i skade. Oi! Ville fantastisk godt på Thresh så langt. Det er den andre defsentensen. Han har låst av på direkten, og har han da den farta som skal til. Se Lavosava helt alene her fremme. Der er Flayne! Da vil det være skaden som skal ta til også Oski. Da er med seg kill nummer to, begge av dem, på Lavosava og Janna. Ja, Peder, han imponerer meg som en support. Han spiller solid, han gjorde det i begge kampene. En god Nami, nå en god Thresh også. Jeg tror GamerMag har undervurdert botlane til Supergoat-smøgler. Foreløpig, veldig sterkt. Det er der de vinner. De plukker opp to kills så langt. Begge to på Lavosava. Jeg tror nå kanskje at Lavasava skal holde seg til sine tanky support-champions som han gjør litt mer solid på, fordi Janna-kampen hans nå er ikke så veldig imponerende. Dette er tøft spill, litt utspilt av botlane til Supergoat, og en annen ting Supergoat gjør veldig bra er at han presser veldig hardt på målene til Team GamerMag. Men Team GamerMag, de har jo, jeg vil jo si det, scale litt bedre. Nå er det litt sånn ukjent nøyaktig hvor godt Nidaling i jungeren faktisk scale ut, men det er ikke noe tvil om at det han visste forrige kampen var veldig bra, ser nesten han greier å ta med seg sneaky taco også her. Jotty Boytoy så vidt han plukker opp sin andre på kampen. Ja, Supergoat-smøller, de begynner å minne meg litt om den aggressive stilen til Team No Name. De spiller aggressivt, de prøver å presse på det de kan. Av og til er de kanskje litt for grådige, ser det ut til. Men det ser ikke ut til å være et problem for de i denne kampen i alle fall. De er aggressive, de plukker opp kills, presser på objectives der de kan. Fungerer fantastisk for de så langt. GamerMag, ja, de får liksom ikke ting til å skje i denne kampen her heller. Ja, de har svart litt bedre. Det er jo 3 kills mot 4 i motsetning når det var 0 for 4, før det ble 2 for 6 i forrige kamp. Så får vi se da, hvis de greier å ta med seg, for alt av større mål har jo gått til favor Supergoat. 3 tårn mot ingen, og dragen i favor Supergoat, så... Ja, jeg frykter sånn det er smiley, at igjen så ser vi på at det er Supergoat som virkelig dominerer deg gjennom et lag som...
kanskje ikke helt har rutinen til å ta med seg en sånn type serie. Ja, det begynner å se veldig mørkt ut for dem, så klart å falle tre tårn bak på, ja, på sånn cirka 14 minutter inn i kampen. Var det 15 minutter, så klart. Det er ekstremt farlig at de har tapt alle lanes, det har blitt pushet så hardt ut. Det er så å si hvert 1000 gull hvert eneste tårn, tillegg til ekstremt mye map presence, som er veldig bra for et aggressivt supergoldsmugler. Da får man vente og se, blir det en ny teammate snart. Du kan ikke plukke lavt bak og se så du kan gå. Johnny Boy, jeg sa veldig nære tårnet og sniker taco. Har nok skadet til å plukke den med seg, men i bakgrunnen imens, så har Onichan faktisk falt og sniker taco. Ser kanskje ut som han er lav nok til å plukkes med også. Nei, han får seg uten av Dark Zelda. Får du med deg noen av de? Vi ser Tom gå ned, avslutte sneaky. Får ikke med seg noen der imot, så det er to for to. To for to blir det da, da står vi igjen. Smått fem. Ja, det var en utrolig sterk fight for overløpet. Det gikk utrolig aggressivt, supergodsmøgler. Kanskje litt for aggressivt. Gikk dypt under tårnet. Klarte å plukke av seg to spillere. Ja, klarte å plukke midlaneren og jungleren. Men det var rett ikke verdt det, tror jeg, å offre sin egen jungler og midlaner. Det var en to for to. Ekstremt godt for Team Gamer, for å si det mildt at de ligger så langt bak, og likevel får de en sånn stor teamfight. Men det var supergodsmøgler som misplayet i stor grad. Nå ser Blastor nesten til og med tar med seg det at de svarer rett rundt Johnny Boytoy. Åh, det er nære. Men jeg må innrømme det. Jeg synes det var en ekstremt rotat teamfight på nytt igjen. Den blodbad-metaforen du brukte på forkant av serien, Miley. Det er virkelig stemme. Jeg tror vi må se kampen en gang til. Bare for å skjønne hva som egentlig skjedde under det indre tårnet i midten. Ja, så jeg gikk litt aggressivt inn, men du så at Lava-Sava kommer bak. Ser Johnny Boytoy, bruk ultimen sin. Det er liksom en åpning game jeg trenger. I tillegg vet du, Tommer, han nøler ikke hele tatt, går super aggressivt inn. De klarer å plukke opp Onichan i retur. Men fortsatt, supergodsmøgler, de er grådige, de vil virkelig ha det killet. For all kost på sneaketak, og det går veldig aggressivt. De klarer akkurat å bli reddet så vidt. Nei, det bryr seg ikke om. Her kommer jeg inn igjen, runde to for Tom, for å plukke opp det killet. Han går veldig aggressivt inn, og dessverre han er i en dårlig posisjon, blir plukket ned. Alt for dypt, alt for aggressivt av supergodsmøgler, men jeg tror ikke jeg kan klage heller. Men Gamer Mag, de fikk nok en fordel ut av den teamfighten. Ser dem pushe videre også, tar kontrollen igjen rundt draget, veldig bra her, supergodt. De er flinke til det, og Gamer Mag, ser vi Lasa, han var så vidt. Er nødt til å flashe seg til og med unna for å komme seg i sikkerhet mot tre medlemmer som var på jakt der. Johnny Boytoy treffer også Onichan med et nytt speed. Jeg tror treffprosenten hans er vanvittig høy. Skal se da, 20 sekunder til dragen, og se her Smiley. Det er mennesker, vet du hva? De kan til og med gå for et tårn, og så gå ned til dragen etterpå. Han er i hvert fall pass inn i den aggressive stilen her så langt. De har nydelig wall-kontroll rundt den dragen. Ikke et sjans om at GamerMag får noen bevegelser nær den der uten at supergodsmøgler ser hva som skjer. De er aggressive, de går faktisk ved tårnet. De vet det er tid på det. Dragen er oppe om ett sekund. Tårnet gjør litt mye skade på han, men GamerMag roterer ekstremt godt. Dark Zelda står og koser seg i topplane. Push inn et tårn der. Skal vi se, det blir nok en gratis drage. Har folk lov? Så gjør nøyaktig hva han vil, men se her, Team Gamerback må være forsiktig, for det her er en felle, det er ikke en drage som er startet helt ennå. Men Peder andre, akkurat ikke med Death Sentence, da får han seg unna likevel, men Dark Zelda ser som han heller ønsker å være i toppen enn å komme seg ned, for teleporteringen må starte nå, hvis du ser. Skal vi se her, de tør å gå lavt under Onichan. Åh, jeg faktisk med seg dragen der, Onichan! Veldig snikende rundt, men må han offre livet for det hele, det gjør han. Går dypt ned under, og da spørsmålet vil jeg miste samtlige medlemmer her i raseri over å miste dragen. Se supergodt måte de rydder opp etterpå. Var det egentlig verdt det å få alle medlemmer med ned under der? Det så ut som veldig dårlig kommunikasjon av GameMag. De klarte å stjele dragen, men i kontringen der så gikk Onichan veldig dypt inn. Han visste han kom til å dø, han prøvde å offre seg for laget. Blastnor og Lavasama, de fikk ikke helt med seg av hva som skjedde. De tok rettet, men de snudde seg, de ville gjøre litt ekstra skade. De ble jakta ned. I tillegg så var Sneaky Darker ut av posisjon. Han var på motsatt side av veldig, men han fikk ikke gjort mye skade fra den backline. Dark Zelda, han kom med teleporten, men det var ikke nok. Og Sneaky Taco, han prøver seg på Flaker og vil ignite den akkurat. Ikke tikke nok ned på 40 HP igjen der etterpå Flaker. Men det er likevel ikke nok. Den smiten ønsker jeg derimot å få sett en gang til det. Onichan med en faktisk på maks radius. Forsvart ut Flaker veldig fint. Vi må se Vi stjæler dragen en gang til i rå jubelstil.
Ja, men så den gamer hadde egentlig litt grei posisjon, men sniketakeren var litt langt vekk. En fantastisk Q-in fra Onichan. Han fikk akkurat stukket av med den smiten der. Prøver å unnslippe. Her ser vi om han blir jaktet. Jeg ser den skal han truffe av spydet til John Boytoy. Han prøver å offre seg. Blasen og roller av seg. De har det litt for lenge. Vet ikke om de hadde blitt tatt uansett, men uansett, kommunikasjonen var litt ille. Bakfra, på baklinjen, der står jo selvfølgelig både Zelda og sniketaket. Det var ikke så mye de fikk gjort. De måtte se der trekkes ned. De klarte å stikke av med dragen, men de mistet tre spillere og et tårn i botlane som resultat. Det er hardt her. Sneaky Taco blir funnet av Tom og Tom. Ja, han tør ikke helt å følge etter med Deathmark rett rundt under tårnet. I stedet for så begynner han å ta kontrollen over større deler av jungelen. For det her er et supergodt smøgla som går mer aktivt til verk. Men Onichan, han er ikke redd i dette tilfellet. Ser etter kampen, ser etter Johnny Boytoy. Og der går også Deathmarken ned. Er det nok skade på Sneaky Taco? Det tror jeg det er. Og det er det Tom alene, en mot en. Han gjør litt det som vi håpet på forkant, at han viser frem. At, vet du hva, dette er min favorittelt av en grunn. Jeg skal skolere deg i hvordan matchupene skal spilles. Og så er det supergodt mot tårnet. Det er et tårn nummer 5 de har muligheten til å ta med seg i kampen. Ja, det virker som Tom har mye bedre kontroll på Zed enn det Sneaky Taco hadde. Nå blir dominert litt kraftig. Den burst skal han få ut. 4-2-3 skal han. Han har begynt å få Blade of the Rune King. Han har en pickaxe og en brutalizer. Det er ekstremt mye skade å ha. Bare 21 minutter inn i kampen. Team Gamer og meg, de sliter litt akkurat nå, fordi rett og slett makten, eller liksom styrken i alle championene, burst-potensialet til Supergodsmangler, er gigantisk! Og de får liksom ikke en til en teamfight Team Gamer og meg i sin egen favor. Åh, Sneaky Taco blir hentet av Peter helt i undersiden, det er ikke nok skade. Men jeg er helt enig, det ser ut som Gamer og meg har masse problemer med at de ikke har nok waveclear, rett og slett, det er kun Graves. Med en god mulighet for å klarere uten å sette seg selv i en farlig posisjon, og... Ja, de har sett fart veldig for det her med at de får dytta inn det femte, og nå det sjette tårnet. De er helt på undersiden her, supergodt. Gamebag er rett og slett ikke helt klar. Her er Onichan. Ønsker å gå for ting. Han treffer Tom. Låser han fast under ultimate. Det er ingen som følger han inn under der. Men alle så på Flaker på toppsiden. Ja, Dark Zelda får med deg en til. Da er det 2 mann på fall for supergodt. Kan de nå tredje mann, Peder. Han flyr slået han ned, og det er faktisk klart Nord som skal få med seg en til Dark Zelda. Tom tilbake, Blastnord er for lavt under! Men det er Dark Zelda som har tårnet på sin aggresjon, så det går greit! Til slutt ser det litt dårlig teambite for første gang i kampen for Supergoat. Tapper 3 mot 1, i det de prøver å ta tårnet i bit. Det var akkurat det gamet kom til. En fantastisk opplukking av Dark Zelda der med en Ultimate inn og en Q, men uansett at de nettopp fikk 4 kills. De offret bare Onichan for det. 2 tårn også får de i reaksjon. Ekstremt kjapt, skulle jeg nesten tro. Klarer Johnny Boy ta en litt for aggressivt. Nei, stikker ikke av. 2 tårn, 4 kills. Utrolig godt comeback av GameMag. De lå under sånn 5-6000 gull. Nå er det redusert til 1500. GameMag, dette er comebacket de har håpet på. En nydelig kamp av dem. Plutselig så blir supergodt for selvtillitsfull, og da ser han ikke realiteten i situasjonen likevel. Veldig mye mobilitet i laget GameMag hvis de da først er for langt ut av posisjonen, og det gikk ikke helt som de hadde hoppet. Så nå, ja, få tilbake litt den metodiske kalkuleringen igjen når de går for. Det er 1 minutt til det som er drage nummer 3. Det er 1-1 i draget, og det er fantastisk stjert av Onichan på draget nummer 2. Så får vi se da, GameMag, hva er det der? Det siste de trengte for å prøve å få tilbake, gutta, vi kan faktisk ta det. GameMag har faktisk vunnet 2 teamfights så langt. Bare har vunnet 2 teamfights, og begge gangene var fordi Supergodsmøgler ble alt for aggressive. De satt seg ut i alt for dårlig posisjon, de ble for grådige. GameMag, de har snudd tilbake og vunnet begge fightene. Denne gangen der, eller første kampen var så å si veldig jevn med denne kampen der. Akkurat det GameMag trengte. En sånn stor tabbe til av Supergodsmøgler. Og jeg tror netten at det blir Supergod dead. Åh, Sneaky Taco prøver å finne med seg Oskar, det er ikke helt nok skade. Men Onichan, han fortsetter å dytte inn nå med... Han ser han begynner å få opp, han forbereder seg fram mot Locket, som vil ha mye å si mot både Flaker og Johnny Boytoy i kampen her. Aegis of Legion allerede ferdig. Vi skal se da, 5 sekunder til dragen hjem. Tom, veldig langt fremme. Men han plukker også Onichan, han får faktisk vipt under her, supergodt, starter kampen først. Det er nok skade til at de tar med seg en av de, og det er full retrett her, rett og slett, for Team GamerMag.
ser ut som de kanskje skal få seg ut med resten i behold. Nei, Sniketako også. Helt her på undersiden av midt iblant. Skal vi kalle behind enemy lines, rett og slett. Dør også, og da pinges det på Baron. Åh, det var så farlig for GameMag der, fordi de kom faktisk face in med flere av carrierne sine rett i trynet på Flaker på Lissandra, så han all den crowd-kontrollen. Det er ikke at han bygde opp det gigantiske, og GameMag de kjente fort, vi må klare til at de klarte å stikke av med tre av spillerne. Men det var så vidt de klarte å unnslippe, og det er at de klarer å stikke av med Baron i tillegg, nå supergassmøgler. Denne comebacken deres til GameMag hjelper ikke så mye, de klarte å redusere til 1,500 gull, men på grunn av den teamfighten, og den dragen dette kom ut, og alt nesten, allerede, blitt en 6000 gulledelse tilbake i supergodsmøgler sin favør. GameMag, de finner en liten åpning, men åpningen forsvinner nesten like fort. Supergodsmøgler, de er rett og slett et sterkere lag. Ja, det ser ut som så gøy å få med seg dragen, i hvert fall, ut fra det hele. GameMag, litt raskere tilbake der enn supergodt, og jeg offrer jo dragen for å få Baron, og skal tro da, hvis han setter på beleringen for det som skal nå bli inhibitor-tårnene. At den skal få betalt seg allikevel. Skal vi ta en titt? En gang til, se nøyaktig hvorfor det gikk feil for GameMag etter at alt hadde gått rett. Ja, kanskje ikke. Nei. For å bevege oss inn, jeg tror nok ikke at denne kampen kommer til å vare oss all for lenge. Supergassmøyler befinner seg i akkurat samme posisjon nå som de hadde i forrige kamp. De begynner å få en grei ledelse. Presset deres er stort. Det er bare Inhibitor-tårn som er det eneste som er forsvarsverket igjen for Team GameMag. De er også defensive. De får rett og slett ikke pushe ut av basen sin. De har toplane som pusher litt i sin favør, men ingen som bryr seg om toplane. Både mid- og botlane. En fin rotasjonsmulighet for Supergassmøyler til å finne en åpning. De har Baron buffen. De har ekstremt mye skade også, de klarer å poke ned tårnet litt etter litt. Siegen er i gang i favør av supergodsmøgler, for å se hvor lenge Team GameMag klarer å holde ut. Se om Ogo blir kommet til å gjøre en... Ja, kommer seg tilbake i kampen. De har muligheter til det, de har klart det før. Supergodsmøgler, jeg tror de har momentet i sin favør. Med Baron så har du full muligheten sett på. De har også veldig mye god både poke og clear. Og det er det GameMag sliter med, men en gang de beveger seg for langt frem her. Sliter med å komme seg, men her velger Onichan å se sin mulighet, går veldig dypt for å ta med seg, og får også med seg Johnny Boy. Velger da å gå av med livet, bare for å få plukke med seg han, men da ser det ut som kanskje det er en mann nede. Da greier å ta med seg, jeg aldri sier aldri forresten, Peder også går fint inn på Sneaky Taco. Men det er to for to, jeg tror GameMag har greid å holde deler av beleringen her, og hun vil få muligheten til å løpe ut hver nasher. Han mister kanskje inhibitorene først forresten. Åssi! Oi! Her er på å snike tak og velge stedet for å gå inn og får akkurat med seg. Tom har også nok liv i behold. Og da er det opp til Zelda. På kastet inn så kan selvfølgelig løpe igjen hvem som helst. Og ikke bare holdt den beleringen, Smiley. Men i tillegg så greier man å dytte tilbake igjen og ta med seg et par kills her. Baron Nashor eller ikke. Veldig godt utløs for GameMag, som kun mistet Inhibitor-tårnet for å vinne en teammate. De var veldig aggressive igjen, litt for aggressive supergodsmøgler. De litt overstayer, de var litt for lenge, de prøvde, de klarte å ta ut inhibitor-tårnet. Men de killene der, de trengte ikke å gi dem opp, de ble for lenge. De ga GameMag en mulighet for kontra. Det var en god teamfight å vinne for dem, men fortsatt. Forskjellen er gigantisk. GameMag ligger fortsatt like langt bak nå som de gjorde for ett minutt siden. Vi må bare se hvor mye mer som kommer ut av dette. De er defensive, de får ikke pushe. De rett og slett blir presset over alt nettopp nå. Dark Zelda gikk nesten ned mot Peder. Det er skummelt for dem. Jeg tror Dark Zelda var litt redd der. Så kanskje mulighet for å ta ned Peder også med å ha mer skade, men var litt redd for hvordan de går ut og husker å finne seg hen. Ja, den teamfighten, jeg må si det at Onichan, det var startet veldig bra med Lavasava, som fikk en veldig fin whirlwind som trapp inn nå i baklinja, og derfor har bestemt Onichan for at, ok, foregner Johnny Boitoy her, så greier vi å ta ut resten av det i laget. Bare greier å ta ned han, det gjorde han også, og da har han holdt unna enn så lenge. Det er jo en Kassadin, og ikke bare en Kassadin Dark Zelda, faktisk med 5-0-3 i sets så langt i kampen. Ikke dødd en eneste gang, og det sier vi litt med tanke på hvor dårlig og hvor rett og slett blodig de kampene som har foregått så langt har vært. At han har kommet seg gjennom det uten å gå av med livet. Ja, definitivt stemmer så klart, men ja, nå fortsetter på det.
tror nok vi kommer inn på en sluttfight nå. At faktisk Dark Zelda ikke gått ned enda, det både imponerende og litt skummelt. Han klarer alltid å stikke av, han vet når han skal komme seg vekk, men jeg vet ikke. Kan liksom en styrke hvis den hadde litt lengre vært nok for at Gamerback hadde vunnet en teamfight? Ikke hvis Heder greier å treffe på Blastnor i bakhånd, så ser vi dem går inn for å ta med seg oss i denne gangen her. Johnny Boyto er også, men jeg får ingen av dem, og da er det faktisk nok skade for Supergoat Smuggler. Da blir det som du sa, jeg aner ikke hvordan du beregnet den teamfighten, Smiley, når du sa at du endte her for å bli en endfight, men du får helt rett! Supergoat Smuggler tar med seg tre mann, så nå er 25 sekunder igjen til jeg er tilbake. Kun Blastnor og Lavasava til å prøve å holde dem i livet, og det skal vel ikke være nok. At Supergoat Smuggler klarte å holde Oski i livet, jeg var helt sikker på at Oski kom til å gå ned. De gikk all in for å prøve å plukke den ut. De fikk han dessverre ikke plukke ut. De begynner å nærme seg slutten her. Supergoat Smuggler. Det er 5 sekunder igjen, men det ser Blastnor. Det er kun Nexus som står på, så det vil nok bli for vanskelig for dem. Vi ser desperat Onichan prøve å komme seg inn, men det er ikke nok. Og Supergoat Smuggler har tatt med seg serien. Ikke bare 1, men 2-0. Veldig overbevisende mot et lag som Gamermag.